Hei, jeg heter Tone Kristoffersen, jobber som daglig leder på Studentersamfunnet Folken i Stavanger. Jeg flyttet til Stavanger i 1999 og begynte å studere kunst- og kulturforvaltning på det som da var Høgskolen i Stavanger. Etter 3 år her studerte jeg litt økonomi og administrasjon i Harstad før jeg tok litt påbygging kulturarbeid i Bø i Telemark, før jeg så fikk jobb hos Norsk Jazzforum, som er en medlemsorganisasjon for jazzmusikere, jazzklubber, jazzfestivaler og så videre. 1. mars begynte jeg som daglig leder her på Studentersamfunnet Folken. Folken er et kulturhus for og av studenter. Her er stor aktivitet både innenfor konsertvirksomhet, det er studentrevy, det er studentfestival, det er gallerigjeng og mye, mye mer spennende. Som daglig leder her har jeg ansvaret for den daglige driften. Det er personalansvar og økonomi som er to veldig sentrale biter ut av det. Her på Folken så er vi et ganske stort team som jobber sammen. Det er en administrasjon her som jobber på dagtid, pluss at det er ganske mange frivillige og ansatte som er i sving på kveldstid. Så det er både teamarbeid og litt individuelt. Mens jeg var student, så drev jo alle sammen og sa til meg, hvorfor studerer du kultur? Det er jo ingen penger i det. Men jeg har jo en ildsjel bakgrunn, og akkurat lønnen har egentlig ikke vært det aller viktigste når jeg skulle velge min yrkeskarriere. Men sånn sett synes jeg har vært veldig heldig. Jeg har fått gode jobber opp igjennom, og har en lønn som det absolutt går an å leve med. I forhold til det studiet jeg tok, som var kunst- og kulturforvaltning, så var det jo fag der som gjorde at vi fikk et ganske godt innblikk i kulturmiljøet her i Stavanger. Og vi var blant annet rundt på en god del institusjoner og besøkte dem for å få et innblikk i hva styrer og gror rundt omkring på kulturinstitusjonene her. Så når jeg fikk jobben her, så føler jeg jo at jeg kjenner veldig godt til hva som rører seg i kulturmiljøet her i byen, og at det er en så absolutt stor styrke. Når jeg fikk tilbud om jobb her, så syntes jeg det var veldig spennende å ha med den aktiviteten jeg hadde gjort ved siden av studiet. For mens jeg studerte her i Stavanger, så var jeg jo aktiv som frivillig med i forskjellige ledd. Og blant annet på Majas og Stavanger Jazzforum på de forskjellige festivalene. Og her på Folken, blant annet da, som en liten spire i kulissene på revyen. Til de nye studentene som starter opp her, så vil jeg jo så absolutt at de setter seg ned og ser gjennom hva det er som skjer av herlige kulturtilbud i denne byen, og at de også er aktive og engasjerer seg utenom studiene. For det er en av de tingene jeg lærte mest av mens jeg var student her i Stavanger, og det var den mangfoldet og rikdommen som er i det å engasjere seg i tillegg til studiene. Så det vil jeg så absolutt anbefale at man gjør. Det har jeg tjent veldig godt på etter at jeg sluttet som student.